Kanskje kommer kongen hit til middag nå i dag. Vi har dekket på perrongen med god mat av alle slag. Mayonnaise og gåselever med rødbeter og løk. Det beste skal på bordet med kongen på besøk. Kanskje kommer kongen, kanskje ridende til hest. Hesten skal få smell bongbongen, for da passer hatten best. Kalkun panert med hummer, små glass med Knutsen kan servere, og Ludvigsen kokk. Når vi kommer til desserten, får vi drops med karamell. Det ikke bra for tenner, så det best vi tar den selv. Kanskje kommer kongen i en bil med strøm. Han kan blåse opp ballongen, slik sjåfører alltid gjør. Men kanskje kommer det ikke, av vår oppdekking til tross. Det gjør ikke så mye, for da blir det med til oss. Tidspunktet i sangen her pleier vi bestandig å snakke for å få publikum til å være med og synge kraftigere. I dag skal vi ikke si et eneste ord. Vi skal bare gå rett videre uten å si noen ting i det hele tatt. Ja, for det jo sånn at man må synge ganske kraftig for at det skal være noe vits i det. Man må synge egentlig veldig sterkt. Det faktisk sånn at hvis man hyler høyt nok, så kommer kanskje kongen. Ja. Det en av de som til stede i dag som har flere opplevelser på den måten der. Ja. Så det bare å... Kom igjen alle sammen. Åpne munnen. Åpne munnen, sa jeg sånn. Wah! Alle sammen. Wah! Trekk inn luft i lungene. Dere klare?